Sankt Dominikus-klosteret i Oslo er i sorg etter å ha mistet en kjær broder. Predikanten, kunsteksperten og forfatteren Pater Ellert Dahl er gått bort, 96 år gammel. Det som står igjen etter han, det vil, tror jeg, hele tiden styrke seg med tiden, for det er så mye. Men det er klart, både vi som levde med han og alle som har kjent han, snakker jo med en gang hans navn kommer opp, om kunst og hans kjennskap til kunst og hans også kunstneriske evne helt personlig. Jon Atle Vetås ledet klosteret de siste årene av Pater Ellert Dahls liv og sto ham svært nær. Hvilke følelser sitter du igjen med etter hans bortgang, spør jeg. Savnet av ham som person, som medbror og som prest, det er klart at det vil jo alltid kanskje øke i stedet for å minskes, fordi han var med på så mye, så uansett hva vi gjør og hva vi snakker om, så er på en måte Ellert med på lasset. I en alder av hele 90 år debuterte Ellert Dahl som forfatter med verket Det levende treet. Målet er å bringe det kristne budskap ut i en tid der stadig færre kjenner det, sa han ved utgivelsen. Vi er et kristent land, offisielt, og det er vår kultur. Og jeg synes det er naturlig at folk også er innforstått egentlig med hovedlinjene i åpenbaringen. Og jeg prøver å hjelpe til med det. Pater Ellert Dahl hadde utallige venner, og blant de nærmeste var noen av søstrene her i Sankta Katarina hjemmet i Oslo. Søster Mette Andresen har kjent ham gjennom det meste av sitt liv. Hva slags menneske var han? Han var jo et allsidig menneske. Han kunne jo masse om kunst, ikke sant? Og god teolog var han. Men det menneskelige, det var at han var så nær alle som han hadde kontakt med. Og jeg tror at hans arbeid som sogneprest på Hamar og Lillehammer, det tror jeg var virkelig noe stort for ham, for da kunne han være seg selv fullt ut. Hva er det først og fremst som står igjen etter ham? Altså, jeg tror ikke det bare det han har efterlatt seg av skrifter, men det er minne om ham. Og hans, som jeg sa i sted, hans tilstedeværelse for mennesker. Hans elskverdighet. Og hvis det betyr å være verdt å elske, så tror jeg det passer veldig godt på Ellert. Pater Ellert Dahls utallige forelesninger om kunst og tro her i Sankt Dominikus-kirken er legendariske. Og i sakristiet finner vi denne fine akvarellen som han selv har malt. Han likte ikke middelmådighet eller ting som ikke var bra. Hvis han sa at noe var bra, så var det veldig bra. Og det hjalp det meste innenfor alle kunstformer, faktisk. Han uttalte seg veldig, veldig direkte og bestemt. Predikanten er borte, men hans ord lever. Og boken han skrev, trenger vi mer enn noensinne, sier søster Mette på Katarina hjemme. Symboler og sitater fra Bibelen, det blir jo fremmed for veldig mange mennesker. Selv om vi bruker det også i dagligtale, ikke sant? Hva synes du om dette? Jeg synes det er veldig sørgelig, for det er jo vår kulturarv også. Det er jo ikke bare dreier seg om forkynnelse. Men jeg tror nok at Pater Ellert, forkynnelsen sto jo i sentrum for det han var og ville være.